Kommer du da, Frank? Det er middag. Kom og fortell. Var det en bra date? Anne Jacques. Litt genert, men på en sånn sjarmerende måte. Hva er det du gjør? Jeg teller antall kalorier jeg har drukket. Så du er en kontrollfrik? Nei. Kunne du tenkt å bli med hjem? Bor du her alene? Det har hun. Du sa du hadde en hund. Ikke et fuckings menneske i en hundedrakt. Det er veldig viktig at du behandler han som en hund. Ikke som et menneske. Ok. Verden er et grusomt sted. Jeg prøver å bli vant til det, men kanskje ikke så flink med folk generelt. Frank er en fyr som har gått gjennom mye. Han har ikke hatt noen til å være der for han. Utenom meg. Frank var den eneste som likte meg for den jeg var.